Velkommen til torsdag. Klokka nå blitt 11.00, ganske så nøyaktig. Og jeg ferdig med det som jeg bruker å være ferdig med når jeg åpner vloggen, nemlig redigeringen. I dag så har vi en relativt travel torsdag. Vi har mye som skal gjøres. Vi skal for det første ta og ordne med noen planter, akvarieplanter, som skal til samme karen på Oppøy som kjøpte fisken her for et par dager siden. Og med det samme vi nå er på oppe, så skal vi innom byggerne en snart tur for å se om at de har en hagesak, eller hagetang, eller hva enn det er for noe de heter, de som man klipper små greiner med. For som vi husker, så har vi ennå en god del med små greiner og sånt stående på hagen, så vi er nødt til å få bort. Nå er været perfekt for å få det gjort. Vi har også et annet lite ærend som skal gjøres på utsiden av huset når vi kommer tilbake, men mer om det får vi da. Vi har fått sett over plantene her, og vi hadde noen planter som bare lå og flaut oppi her, som vi har tatt vare på. Skal vi se den? Den må jo vel være fin. Den ser jo bra ut. Ja, den blir jo vokst litt mer med lys og næring og sånne ting. Akkurat nå ser jeg den i overlevelsesmodus. Ja, den har jo bare lå fløt oppi her et halvårs tid eller noe sånt, sier vi. Nei, tatt for et år, faktisk, vi bært den her. 2. januar bært vi den her. Ja, ja, det er å si, tatt for et år. Og så, ja. Han kan få et par av de små plantene også. Plantene trygt i posen? Ja da, men litt hjelp så fikk jeg ordnet javabregnet også. Så nå skal jeg ta og... Jeg hadde litt vatten oppi også, så jeg skal bare ta og prøve å knyte igjen her. Ja. Lettere sagt enn gjort med våte nevene. Du skader ikke så langt at det er et veldig stort problem. Neida. For altså, de står glatt i tidligførspøte en hel dag uten noe problem, så... Mange av de plantene de vokser godt over vannflata og trives bare godt med det. Så. Sånn, tatt nok. Og for referanse så er det en stor anubia-plante, en liten anubia-plante, og den bregner. Jeg er ikke helt sikker på hva det var den heter. Jeg er relativt sikker på at det heter for en java-bregne. Ja, det var det heter. Det var bare så hadde jeg glemt det også. Ja. Ok, nei, men da tar vi og pakker her, og så hiver vi oss i bilen, og så ses vi en eller annen plass etter veiene eller på oppe, eller der omkring. Det tror jeg vi gjør, ja. Da har vi akkurat kommet oss i bilen her og begynt å få kjørt offer og levere planta. Så det er det vi skal gjøre nå. Ja, og, har de alt med meg her, så? Ja, jeg skal akkurat si det. Du har ikke glemt det. Skal vi ta posten mens vi stopper her? Ja, det kan vi gjøre. Anne kan spreng og hente post. Og så, du vet, oss millennials skal for å gå og alt mulig sånt. Det er ikke bestandig det likeste her i verden. Jeg kan også legge til at været er fantastisk, og når været er fantastisk på denne årstida på disse breddegradene, så er det kaldt. Jeg tror det var minus 3,5 i natt i dag, og nå var det en halv minusgrad eller der omkring. Ser ut som du har fått baking i posten. Ja. Ja, men da får vi en unboxing i dag også. Men vi skal skynde oss innover til Lopøy nå før vi møter dagslys, for at vi er nødt til å ha dagslys når vi kommer hjem, for å få gjort det som skal gjøres utenfor døren der. Det er ikke så veldig komplisert. Jeg sa vel kanskje at vi skulle ta og klippe noen resten av de buskene der. Spørsmålet om det blir tid til deg i dag, for vi har et annet prosjekt som er desto viktigere. Ikke så viktig for oss, men for katten derimot, så er det veldig viktig. Spesielt da Ratata kommer til å sette stor pris på dette. Nå vil jeg bare tippe. Det er av livsendrende betydning. Ja, det er det. Altså, han er veldig interessert i høyt på med disse tingene, og som sagt, vi skal prøve å få det ordnet på byggeren. Men først, planta, og så ses vi i en eller annen plass. Således, da var vi ferdige med butikkturen her også. Det var en veldig kort, rask, enkel butikktur. Vi fikk det vi skulle. Ja, og vi fikk... Helsa på slekt og venner. Ja. Og vi fikk faktisk mer enn vi skulle ha, men det henger ihop med det som vi... Vi kommer tilbake til det når vi kommer oss til Skutvik. Og det var min idé. Ja, faktisk. Men jeg var helt enig i den ideen, for du vet... Hvorfor ikke? Jeg skal bare skynde meg ut på veien her, så vi er alt så bra. Jo. I hvert fall. Og så skal vi skynde oss hjem, for at vi har enda litt dagslys igjen. Klokka er blitt så mye som... Hvis jeg klarer å finne inn 13.52. Og da vil jeg si at vi har en time med dagslys. Tar en halvtime å kjøre, så vi har en halvtime til rådighet, vil jeg tippe. Uten å bruke alt for mye belysning ute. Så, ja, det var det jeg skulle også nevne. Vi kjøpte ikke noe sånn hagetang, kleppetang, enn i svarte date, noe sånn greintang-ting. Nei, for den kostet tatt på 900 kroner eller noe sånt. Ja, for den som vi trenger. Og det blir for mye, rett og slett. Det er ikke snakk om at vi bruker det. Spesielt når jeg har sett på nettet at gardena sier sales for 700 kroner.
Ja, det er noe sånt. Dette var fiskars, ja. men det er for dyrt. Vi er ikke snakket om at du bruker så mye penger. Det kan gjøre at vi finner fiskars sine akkurat likadane på nett. Vi tok bilder i tur, for så er det som finner ut om at det der er eller ikke. Så da vi, men. Sjekkpriser. Sjekkpriser rundt omkring, så oftest så er det billigere på nett. Og hvorfor bruker vi mye mer penger hvis man ikke trenger? Jeg vet vi kjøpte en akkurat likadan, nei ikke noe, vi kjøpte en større høytrykksspyler enn en av naboene gjorde til en brøkdel av prisen. Jeg tror han sa han betalte 3,500 for en par modellhak under det vi har. Ja, Nilfisk. Jep, og hva var vi betalt? Var det 1200 kroner eller noe sånt? 1200 kroner for en ganske kraftig bors med alt han børste. Altså. Ja, det var flere børster og såpesystem og alt mulig sånt da. Så ja. Det var ikke noe tilbud eller noen ting heller. Ja, det var bare en pris. Ja. Det kan lønne seg å sjekke store internett av og til. Oh, ja, absolutt. Det er raskere enklere å bare kjøre på byggeren og kjøpe det man trenger. Men som alltid så betaler du ganske mye ekstra for det. Ja. Men bak her så ligger paraffinalia, skal vi bare kalle det for det, ja. Til det vi trenger hjemme. Og så skal vi sette opp der, så vi ses når vi kommer oss hjem. Etter en aldri så liten snartur innom hus for å få på seg ull, og ikke minst få satt fra oss da, så vi var handlet på butikken, så kan vi begynne bort på der med to poser med noe mystisk oppi. Det vises kanskje litt grann inn i ene, men nedover videre her, så har vi et byggeprosjekt. Nøp. For det første, tror du jeg ikke vi klarte å møsse lyset. Jeg kan si så mye som at dette er en god gammeldags gjærpåle. Dette er ikke en gjærpåle, men den skal festes på her bare høyere opp. Kanskje ikke riktig så mye opp, og kanskje vi hadde trengt bare den sånn. Men vi fikk, den kostet 11 kroner, denne og den. Så han saga den i to for å få plass i bilen. I hvert fall, det jeg skal ta her nå, er å forlenge denne litt. Og så kommer vi tilbake med, for å se hvordan det blir, for at, vi må bare skynde oss mens denne er lys her. Vi har fått saga og pussa til, eller ikke på seg. Fått festet en forlengelse, og ut her, og ut der. Nei, hvis vi hadde vært veldig religiøse, så skulle det teknisk sett gått litt oppfør der da. Men det er ikke det det er. Jeg vet at det ser ut som et kors, men som sagt, det er ikke det. Nei. Jeg skal ta hammer videre ned på denne, og så ligger han rett og tar ivrig og følger med i bakgrunnen, for han vet hva det er for noe. Han har sett frem til dette i hele sommer, faktisk. Så har han maset om å få dette, og de fleste av dere har sikkert begynt å skjønne hva det er for noe. Men jeg skal ta den lille minislegga som koster en plass med 150-300 kroner, og så skal jeg fortsette å devle på den her, til jeg har fått den ned til dertil ønsket dybde. Ja. Ikke film det her. Da er jeg fornøyd. Jeg tok kraftig feil i mitt estimat hvor langt ned han er. Han er omtrent såpass langt ned. Så en stokken der blir aldri å fare noen plass, så han ikke vil at han skal fare. Men det blir reveal. Yes, en fuglemater. Så vi skal... Vi har en tel fuglemater hengende der nede, eller liggende der nede. Så det blir en hengende her, og så blir det en litt annen type hengende der, eller omvendt. Vi har ikke diskutert det riktig ennå. I hvert fall så blir han om man trenger en plass. Og så er det også plass til å henge på litt meiseballer, surre litt leddlys og alt mulig sånt uten å tenke dem. Og that's it. Ratata er veldig glad i fugler. Så det er mest mer enn minne for han at vi gjør dette da. Vi vil se. Den andre ser bare sånn ut. Den er rund. Og så er det plastikk. Og så kan de sette en fugle på hver side og krangle om hva som skal sett der. Da er det bare å fylle opp her, og i mangel av noe bedre, så henter jeg meg en kakebok og en kaffekopp, og så er det bare å sette seg her og øste han gidder ikke, ikke med denne. Nei, den var ganske så stor den der. Den var relativt åpen. Ja, og relativt mye volum på den også, sånn at vi kanskje slipper å fare fylle på hver eneste bidige dag. Så der, og så... Og så er det å få den på. Ja, du tar den på motsatt måte, så du fikk den, ja. Ja, men den har veldig lett for å ry ut en hel masse mat her. Dette har en dårlig patent. Lurer på om det er enten svensk eller norsk patent. Ja, det må være noe sånt. For jeg ser nøyaktig hva disse problemet. Problemet her er at den kroken
Du må bøye den veldig for å få. Der og da ryr det ut der, men den må jo være designet for at det der skal gjøres. Jeg vet ikke hvor mye frø vi må skal være med der. En hel masse. God norsk design. Ja, ja. Eller svensk. Du er mat. Nå er den litt skjev. Den er toppstokken vår. Jeg tror kanskje vi skulle satt i et par skruer i stedet for spiker. Jeg bare lurer på det, for at den hovedbjelken drev på knekt. Nå. Sprakk blir vel kanskje mer rett. Men hør så, nå får jeg nevnene dine med i hvert fall. Det var ikke så himmelende så mange sanne måter å gjøre det på det her. Nei, det var ikke det. I hvert fall så er det relativt god skuring for å få fylt på det her. Ja da. Det er ikke så komplisert, og det er ikke så spennende. Så jeg tror vi rett og slett ser oss ferdig med det her prosjektet. Så kan vi nevne med det her. Ja. Det er ikke meningen det skal være rene solsikkerfrø, det er meningen det skal være som vildfugelblanding. Ja. Så. Men vi kan gjøre å stå og prate om vildfugelblanding på innsiden, så kan vi gå og se fra kjøkkenvinduet, der vi nå setter litt av pusepie og følger veldig nøye med på hva i all verden det vi holder på med. Du vil jo få se det i morgen tidlig. Jeg vil også tippe at vi kommer til å få 600 000 duer flyttende inn på gårdsplassen her, for da de driver på å et. Noen av våre sa at du er i Hammerø igjen, og det er jo veldig bra det, men du er en og du. Så der. Yes, da ser du deg fornøyd. Da ser jeg meg fornøyd med de. Oh, og så spreng vi inn, for her var det futtekatter så kaldt. Jep. Og så satser vi på at vi steller småfuglene til naboene også. Ja, men det blir en perfekt liten plass for de å kan sette og følge med på fuglelivet på utsida. Vil jeg bare tippe. Jeg ser du allerede har åpnet og fått planta i posten. Neida, det her det er den gode ideen jeg fikk på butikken, faktisk. Okay. Jeg kjøpt to planter. En pilea, eller kinesisk pengeplante, eller elefantjøreplante, alt ettersom. De skal være veldig greie å ha i stua og stuevinduer og sånt. For jeg synes den var artig. Og det andre det er en gummifiken. Og den skal faktisk noe som fascinerende som inn i terrariet bakom meg her etter hvert. Mm-hmm. Ja, for den er relativt perfekt for å ha inn i der. Ja, det er den bruken vi skal ha. Mm, yep. Og i tillegg til det... Så har du fått pakka. Ja, så har jeg fått pakka. Jeg har fått to pakka. Skal du begynne med den minst interessante først? Jeg kan begynne med den minst interessante først. Uh-huh. Det er noe veldig kjedelig. Åh, hva det er for noe? Ja. Jeg så det sto Bon Prix på den. Så... Bon Prix, ja. Det er vel nærtliggende som tror at du allerede har sagt hva det er for noe. Ja. Den tidligere vlogg, for det er ikke så veldig mange dager siden. Ja, det er i bukse. Enda er i bukse. Aha. Det er i mørkeblå velurbukse, som jeg faktisk har gledet meg til å prøve. Så, den ser sånn ut. Ja, den ser ut som i bukse. Ja, jeg skal prøve den etter hvert, forhåpentligvis passer den godt. Ja. Og nummer to. Dette har jeg ønsket meg lenge. Ja. Og gått og gnegg litt om. Men jeg har ikke hatt lyst til å bruke penger på det, så var jeg heldig og så vant jeg den på Instagram. Så bare en tilfeldig konkurranse? Ja. Ja, det var ganske bra. Ikke bare nok til at jeg vant til meg, men jeg vant til deg også. Ja, jeg hadde en mest omgående om deg. Så, flaske. Aha. Så det er to flasker som... Det er to flasker. Det er såkalt motivasjonsflaske. Vi overlever sikkert å se det gjennom plastikk. Ja. Den er de. Ja. Den har bærehamp, og den skal være lett å åpne. Mm. Ja, det er jo helt fantastisk. Oh. Uh-huh. Mm-hmm. Og så står det, det er 1 liters flaske, og så er det fargegradient. Og så her så står det, kom i gang, drikk i vei, hold fokus, dette går unna, godt jobba, fyll på og gjenta. Jaha. Ja. Så står det klokkeslett og klokka 8 og klokka 2 og 9 og 15. Og... Du er klar over at jeg har en vann-app på telefonen på klokka som går av til ønsket tid. Ja da, det sier jeg fra Happy Hikers. I hvert fall så er det de, og dette er mi, hun er rosa og grann. Jo da, men de ser jo ganske snerten ut da. Og det beste alltid er at nå slapper vi å dreie med oss de vanlige flaskene våre i bilen. Ja, de vanlige flaskene våre kan vi ta og sette ned her. Jeg har en sånn, en tupperware. Og han har en grønn tupperware-flaske. De er for det første bare på 750 ml mot 1 liter på de andre. Ja. Og så er de også litt for breit da i bilen. Ja, det ser ut som disse er. De er for breit å ha i døra på bilen, ikke for breit hele bilen. Men disse har hank, de er enklere å holde styr på, de litt større. Og jeg slipper å dreie flasken med meg ut og inn og ut og inn. Yep. Så
Jeg er fornøyd. Jeg har også en flaske fra SodaStream som står My Only Bottle på. Jaha. Jauda. Har to av den. Jeg vet ikke hvor mange flasker vi har, men... Men i hvert fall, jeg synes disse er søt og har hatt lost bare siden jeg så den første gangen. Ja, men nå har du noe. Ja, og så, du også. Ja, det er ikke verst på det. Middagen er velplassert i ovnen. Ja. Mm-hmm. Jeg har to gode nyheter. Aha. En, den nye buksa passer. Ja. Det var veldig god å ha på. Og hva er den andre da? Den andre at jeg åpnet YouTube Studio Analytics. Aha. Vi er kommet oss på 100 subs. Yay! Så det er natta og gnæg. Det er natta vest og gnæg. Så, det kunne jo også vært tilfellig. Vi har jo en stødig vekst. Ja da. men i hvert fall så er det en som har subscriber, og er ja. Subscriber nummer 100. Gratulerer, tusen takk. Så du er glad og fornøyd, ja. Nå er jeg veldig glad og fornøyd, spesielt siden jeg satt og gnægde om det her om dagen. Så. Yep. Så. Men nå så tror jeg vi tar og gjør oss klart til middag, drag for gardiner og alt sånt, og så ser vi oss fornøyd. Jeg tror det høres ut som en stekende god slagplan fra de siden. Ja, og så kommer vi tilbake når maten er klar. Yes. Fra pakkeåpning og flaske til middag og mat. Ja, en sånn hjerte. I dag så er det en sånn, skal du si hva den heter? Nei, du skal jo bare si Neida. Den. Hva er det heter den her? Hot og deilig eller noe sånt? Nei, en skikkelig hot pizza. Det var nesten. Nei. Litt. Nei, du var ball. I hvert fall, en skikkelig hot pizza, en halv pizza hver. Da ser vi CSI Miami og et. Nå så er det på tide å komme seg i seng og komme seg opp igjen i morgen. Og det er... Vi er fortsatt noe trøtt og utsleten i tur å stå opp og ha nesten ikke noe søvn i det hele tatt etter elektrikerne var her. Igjen, vi er nødt til å være ferdige med redigering og alt sånt for strøm og sånt for skutta, så vi var nødt til det. Men i hvert fall, uten noe videre om og med, så skal jeg ta avslut her nå, som er det som sier bare god natt. Takk for at du så på, og vi sees igjen.